Vi har fått Gunhild Dahlberg I studio, og hun har tatt med seg et par av hennes musikalske kolleger, som heter da Benedikte Adrian og Ingrid Bjørnov. Velkommen hit. Tusen takk. Under samlebetegnelsen Dolly. Det veldig hyggelig at dere har koblet dere opp sammen, Gunhild. Jeg har enda ikke hørt Gunhild synge, for jeg kjempespent. Nei, det mange som har gjort det etter hvert nå, Benedikte, kan jeg fortelle. Jeg vet ikke hvordan det med deg, Ingrid, men... Jeg har hatt gleden av å høre Gunhild før. Du har det. Ja. Men jeg vet ikke, skal vi bare sette I gang eller hvordan... Ja. Litt klang, kanskje? Skal jeg si hvilken sang vi skal synge, eller skal det være overraskende? Nei, det kan dere si. Wuthering Heights. Med Benedikte Adrian og Gunhild Dahlberg. Nei, ja. Tidligere Kate Bush. Ja, riktig, ja. Nå det musikk og dans. Det viktig som VG's lesere. Det krig I Kosovo, men nå det viktig å holde tungen rett I bunnen og fortsette å være glad, som VG skriver I sin ledere.